I forbindelse med samfunnsplanarbeidet I Næresund kommune så har vi sett et enormt engasjement blant innbyggerne. Vi har fått mye svar, og ikke minst så har barnehagene og veldig mange unger involvert seg I det arbeidet. En, to, tre. Det var en deilig augustdag. Vi gikk helt opp på Muggen. Der sto vi høyt og drømte hvordan vær I sol skal bli. Vi så på mange hus og båter, bro og mye mer. Og tenkte dette plass. Vi har laget en fin regnbue og fin jakke. Hvorfor ble det regnbue da? Fordi at det regnet. Det var tid jeg sa det. Karl-Ola har ønsket regnbuetinger I den nye kommunen vår. Hva da? Ja. Og Mathieu skal ta sykkelbane. Ja, hvor den han da? Den skal rett der, den. Ja, ah, der sykkelbanen. Ja, det vi har malet der da. Ja. Trampoline. Hvorfor da? Fordi at de hadde ønsket seg en trampolinepark. Ja. Nettopp. Men det da, noe spennende sykkelka da? Telt. Hva det som malet der, Johanne? Karusell. Karusell. Kan man lage den da? Jeg har laget den, men ikke malen. Johanne og jeg, vi har laget noen kjærligheter fordi vi ønsket seg en godtebutikk. Jeg gjør ikke det. Jeg bare går over noen andre. Ja, men du, se da hvor fin den var. Det måtte være litt av en jobb. Og så en skli! En skli! Den var stor! Det er for lang tid om vi maler den. Det fint å ønske seg sånne ting da. Og nå når bildene skal selge, så kanskje så får kommunen masse penger. Og så får de. Kan vi få de tingene dere ønsker? Heimtun barnehage har malet bilder av Rørvik og områdene rundt. Og da, ikke minst så har de gitt oss de bildene sånn at vi kan auksjonere dem bort. I forbindelse med arbeidet med å utvikle kommunen. De ønsker at auksjonen skal gi penger sånn at de kan få utstyr I parken I Rørvik. Og med bakgrunn I det så vil kommunen gjennomføre en auksjon, og vi håper at dere byr på bildene og kjøper bildene til ungene. De kjempefine. Jeg har selv fått et bilde av meg som henger bak på veggen her, og det en fantastisk energi, og det så artig å være I lag med ungene når de snakker om det samfunnet de vil at Næresund skal bli I fremtiden. Jeg skal se på bildet og malet, for det så vi masse hus faktisk. Ja, så så ikke det var bra. Ja? Å ja. Hvem var det som malet på herre bildet da? Det var meg og Silja. Du? Jeg malet huset. Ja. Og småskolen, det skal jo ta opp begynne snart. Det bryt? Ja. Jeg husker at vi tok bildet til pappa min til jobb. Du, da må vi se på det bildet. Malet du? Der. Pappa! Sinkeberg! Og det Sinkeberg! Ok, kan man lage noe der? Ja. Det Sinkeberg! Kan du lage dere? Ja. Vi har laget Alexa som har laget det, og så har vi laget sjø. Og Sinkeberg, pappa. Skal vi se på det andre biten da? Ja. Før opp på gluggen, når vi høyt, da ser vi ganske mye ut av Rødvik. Jeg kjører over brua der, ja. Men jeg skal hjem på der. Ja, det gjør du. Og det mye vinduet, det gjorde jeg også. Og hva det vi ser på bildet her da? Vi ser brua, så kan dere fortelle meg. Hele byen! Nesten hele byen, ja. Nørvegg, den ganske liten. Selv om man ganske stor egentlig da. Mm. Ja, fint.
Hva er det dere har malet her da? Hølsbåndet til ordføren. Ja, og hva er det helt? Amur. Og han heter Amur. Hva er det helt da? Avokat. Bildet her da? Er det noe hjemme? Skulte. Amur-kommune. Jeg tror han er på jobb. Ja, Amur-kommune. Det er Nærhusen-kommune. Og det her var kommunegående. Husker dere at når vi fikk navnet Nærøysund, så var det for at Vetna og Nærøy ble kjæreste. Og så ville de bo i lag, og vi ville være i lag. Og da fikk de et nytt navn som heter for Nærøysund. Og da laget de seg et nytt sånn kommunevåpen, som det heter da. Hvorfor så litt på det? Hvorfor måtte de kjæreste? Du må ikke holde. Så løp og kjøp på auksjonen. Løp og kjøp bilder på dress. Da kan du få penger til parken.